Nå skal Jonas bade, for han har tapt veddemål. Det er 5,5 grad, har du samlet deg på nå. Nå er den i gang her. Lykke til, Jonas. Hvordan føles det? Å, herregud. Det er helt kukk. Det er sånn han går på. Nå skal han stå litt der nå, for å kjenne litt på det. Følg med på hoved lille, går vi bak deg og bare stuper fremover ute. Nå er Jonas nesten, han har kommet til knærne nesten da. Jeg tror ikke det, å fy faen. Du må bare gå ut. Det var vondt også. Jeg drar nå, Jonas, så er det går litt lenger ut nå, og så hiver vi kroppen under. Her er mange tilskuere. Hvorfor gjør jeg det? Det er 5,6 grader, altså, Jonas. Det er altså historiens seneste bad, som jeg vet om. Jeg har faktisk aldri vært ute på solukken på den tiden her året. Hvor lenge ut går det? Jeg kan ikke beskrive hvordan det føles i beina engang. Hæ? Jeg kan ikke beskrive hvordan det føles i beina engang. Jeg vet ikke om du tør å være med på den samme veddemålen neste år, ja. Hæ? Tør du ta stilling til det nå? Du blir med på samme veddemålen neste år, eller? Eller pingler jeg ut nå? Det var jo ganske... Er det sånn her på tissen da? Nei, jævlig. Det er verste pakke, vet du, når du skal ut med tissen. Magen er ganske kjip. Hva skjer det? Nå skal han under. Oi. Nei, fy faen. Kom igjen. Det er ikke mulig. Etterpå kan du løpe opp. Du skal under med hele huet og pakke. Hæ? Du må under med huet og sånn da. Fann, jeg tror jeg har lyst til å ha gjort noen gang. Men det blir ikke noe bedre jo lenger du står her. Bare valgt med hvor jeg lag. Hvor lenge du står her, hvor kaldt. Tør ikke å ta kamera bort for heller, når alt kan plutselig dukke. Det er veldig mange som gjør det her hver dag, Jonas. Det, ja, det tror jeg ikke på, faktisk. Det er faktisk det jeg har sett på en god morgenlag. Det er noen som bader hver dag. Du bor til Bergen, her, vet du. Noen i Oslo bader på huk hver eneste dag hele året. Kom da, Junior, da. Nå har den steget til 5,8, så nå er det varmere. Nei, for faen. Det er faktisk sånn at de legger seg... Graden er 5,8, og Jonas legger seg dis på kameraet. Står og koser seg etter vannet. Det er så kaldt. Jeg tror jeg besvimer det, kanskje. Nei, du må litt nærmere, da. Det begynner å se litt blek ut. Nei, men du må bare gå under, og så... Det er ikke noe å gjøre det, vet du! Ja, men Jonas, du står jo ute i det kalde vannet. Jo før du gjør det, jo fortere kan du pente deg og bli varm igjen. Kan du ikke gå innover her da, Jonas, og så komme deg under vann innover her? Kan du ikke i hvert fall komme deg under nå, da? Svøm innover, da. Ta et svømmetak, så er du ferdig. Jeg kommer aldri ute, vet du. Ta et svømmetak innover her, da. Du skal helt under, ikke sant? Kom her, Jonas. Kaster du deg fremover. Vi teller til tre. 1, 2, 2,5. Frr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 
Hæ? Pingle? Er du enig, Rasmus? Jonas, han pingler! Jonas, du har kommet under med bena, det er ikke noe verre med kroppen, det er et helvete. Jeg må få den under, og så få den opp igjen. Du har fått tissen under, da blir resten greit. Kan du ikke bare gjøre sånn da? Få friske under. Det er bare for friske, det. Det er ikke verre det. Har du stått og pina deg selv i 3 minutter her? Nesten 4. Han sa ikke med batteri hjemme på mobilen. Nå er det faktisk ikke jævligere. Nei, ikke sant? Man har plass mye. Kom da. Nei, de er kanskje ikke så veldig positivt da. Nei, jeg tror ikke det er vanlig å stå ute. Da går under med kroppen nå, så blir du under i 3 sekunder, og så går du opp igjen, så er det greit. Den tiden her i året, så er ikke det vanlig å stå ute vannet. Nå må det ta ut i 3 da. 1. 2. 2. 3. 3. Oi! Jo. Ja, ja. Det er ikke bad hvis ikke du blir våt i håret. Ja. Da er den ferdig! Det er helt rått. Det er sjukt. Du får liksom ditt bad til å se litt sånn størselig ut. Ja, litt. Det er ikke det deilige badet. Det er ikke det deilige badet. Det er ikke det deilige badet. Nå er det smått. Det smakker ikke noen personer. Det smakker ikke noen personer. Nå tenker du, har du lyst til å bade litt? Ja, ja. Det er veldig kaldt. Du får ta deg håndtøy nå. Hva tenker du nå, Jonas?
Var det verre eller bedre enn du trodde? Jeg merker ikke beina neste gang. Var det verre eller bedre enn du trodde? Mye, mye, mye verre. Skal jeg si det. Du frister til gjentakelse, ikke sant? Nei! Du kommer ikke til å tape neste år. Ikke med den temperaturen her, hvorfor? Ja, ja. Det er deilig å tenke på det at jeg var uhyre nære å få det badet der selv, da. Det var deilig å svare, faktisk. Det var veldig, da. Det var litt mohek oppe i vår siden. Såpass. Nå koser han seg. Å stå der i 2 grader nå. Det føles det varmt, faktisk. Har du følelse i kroppen nå, eller? Nei. Nei. Ikke i beina, altså. Han badet ut i dag. Ja, nå har han jo plutselig slokka, da. Hæ? Hæ?